Har du tenkt på at bilder, video og lyd egner seg godt for å dokumentere arbeidsprosesser og produkter i undervisningssammenheng? Vi jo vane med at elever for eksempel leverer inn en oppgave eller en stil. Men hva med praktiske estetiske fag? Hva med praktisk rettet arbeid der selve prosessen det som viktig? Da vil jeg minne deg på at veldig mange elever har en mobiltelefon, eller de har kanskje en smarttelefon som tilgjengelig, og på disse devicene så det innebygde kameraer. Og for å dokumentere ting så kan man bruke og ta et bilde, for eksempel av en fuglekasse man lager i sløyden, eller man kan ta og få en til å filme at man slår hjul for å dokumentere det i kroppsøving, så her det mange forskjellige muligheter til å tenke utradisjonelt i forhold til dokumentasjon. Jeg møtte en gang en lærer på videregående skole som sa at alle elevene de skulle ta bilde av matteleksa. Hvorfor i all verden det? Jo, for det ikke alle innleveringer som ment for at læreren skal gi tilbakemelding. Hun gjorde dette for å oppdage når en eventuelt elev sluttet å gjøre leksene. Så i stedet for å oppdage på tentamen at denne eleven hadde sluttet å gjøre leksene, så ville hun oppdage i forhold til veldig kort tid hvilke elever som ikke gjort leksene. Og de var selvfølgelig de elevene hun ville oppsøke aller, aller først i klasserommet for å spørre hvordan det gikk. Så jeg tenker også dette med muligheten til å dokumentere utvikling over tid, for eksempel over år eller over måneder, at man viser produkter og lagrer dette i en mappe som man senere kan gjøre til en presentasjonsmappe, også en god ting. Så neste gang du skal ha en praktisk oppgave til elevene dine, vurder om de skal ta et bilde slik at du kjapt får se om de faktisk har gjort det de skal gjøre eller ikke. Neste gang du skal ha en dokumentasjon av en prosess, kanskje vise, filme, ikke lang tid, kanskje 5, kanskje 10 sekunder, noe som går veldig raskt for deg å gå gjennom, men som eleven må vise fram sine ferdigheter til deg gjennom en liten videosnutt, eller kanskje lese opp en liten passasje, eller spille litt gitar i en lydsnutt som så leveres inn for å vise hva man faktisk god for.